Ikke så fort jeg skal gå da, når jeg skal på en liten telttur. Ha med seng. Kamera. Og litt snacks. Så da blir ikke noen lørdagsgodter før vi har svettet litt. Oh yeah. Skikkelig intervalltrening, steak. Men, det er frivillig. Sånn er klar for camp, men dagen er en time til. Det var fint da. Helt vindstille. Minus 5 grader. Kaffen er klar til drikking. Klokka 8. Sola har ikke kommet ennå. Ikke bra, men derfor jeg gikk helt hit. Skal vi se. Utsikten er jo ikke så gær da. Ja, ja, ja. Jeg tok noen dårlige stjernebilder i natt, så det var nesten verdt turen. Nei, jeg må få meg en bedre brille. Så jeg ser om kameraet er i fokus eller ikke. Jeg skjønte det. Det går bra med deg. Ja, det går så bra med deg. Ja. En frokost da. Kan du ikke det? Ja. Litt stiv og større i dag. Men da får vi ta en litt rolig hjemtur skal vi ta der. Sånn. En kaffe til, og så ut og se på været. Oh yeah!